I høst så var jeg med på et reality-tv-program som het 16 ukers helvete, der jeg skulle trene ræva av meg i 16 uker for å gå ned i vekt, bli bedre trent og komme i bedre form. I denne videoen her så skal dere få se min reise. Jeg har laget masse reacts, slått de sammen, og så reactet på den siste episoden i denne videoen her. Så kos dere masse med min reise. Jeg hadde blitt en slask. Ikke nå lenger. Nå er jeg blitt trent. Jeg har slappet litt, men jeg, ja, jeg var trent i går faktisk, så jeg er ikke helt. Jeg skal ikke bli tjukk igjen, gutta, jeg lover. Alright, kos dere med reacten, og abonner på Mikal. Jeg har akkurat kommet ut med en bok som heter Selskapsneker for forferdelige mennesker, som jeg vet alle dere som ser på er. Denne boka her er stappet med massevis av ting du kan gjøre med dine venner. Morsomme leker, man kan gjøre i selskap, med samme venner, med familien. Mye moro, og så er det jo spikret inn mot forferdelige mennesker. Det er en hel haug av morsomme leker her, og det er noen morsomme quizzer. Blant annet så har jeg laget quizzen som er hvilket språk er banneordet? Som hvis jeg sier Eres un huelepinga. Hva betyr det på spansk? Det får du ikke vite, men det! Og mange andre fete ting finner du i boka mi Selskapsneker for forferdelige mennesker. Det kan også forhåndsbestilles akkurat nå. Frem til 13. mars, du har i dag, i morgen og på onsdag. Da får du den også signert. Så hvis du har lyst på en bok jeg har signert, forhåndsbestill nå. Dette gjorde jeg i høst. Dere ser kanskje allerede litt forskjell her. Kan hende jeg har hatt gode resultater. Jeg har faktisk ikke lov til å si hvor mye jeg har gått ned i vekt og sånn, før det blir vist på TV. Men jeg kommer til å snakke om det i den reacten når det kommer, for jeg har jo selvfølgelig masse mer informasjon og ting jeg har lyst til å snakke om enn det som blir vist på TV. Fordi det jeg må fortelle dere er jo at jeg ble jo ringt til dette programmet her starten av sommeren. Og så sa de sånn, hei Dennis, har du lyst til å være med på 16 uker selvbete? Og jeg bare sånn, ikke faen, jeg er ikke tjukk. Så innså jeg ganske kjapt at jeg er kanskje ikke tjukk, men jeg er definitivt ikke i form. Så kanskje jeg burde begynne å trene. Så det jeg gjorde i sommer var egentlig å begynne å trene. Ganske heftig. Jeg hadde en måned fri, og da tenkte jeg, vet du hva, jeg bruker en måned her på å se hvor mye jeg kan komme meg i form. Og så ringte det igjen mens jeg holdt på, og da var jeg så godt i gang. Og så tenkte jeg, da får jeg betalt for å trene. Jeg får proff veiledning både på mat og PT-timer. Og jeg får betalt for det, da gjør jeg det. Jeg skal vise dere noen bilder her før vi ser på det her. Som sagt, det er ikke tjukk. Men det er definitivt, se på den magen her, det er definitivt ikke i form, for å si det mildt. Man ser det best på fjeset, for fjeset mitt har jo blitt mye, hva skal jeg si, definert, strammere nå. Og jeg ser det også hvis du går tilbake og ser på reagerevideoer fra i sommer, eller Mikal, eller den svarede videoen, eller whatever, så ser man ganske tydelig forskjell i trynet mitt, ass. Så jeg fikk en wake-up call, det var på tide å ta noen grep her. Første grepet var da å begynne å trene, og så endte jeg da opp med å bli med på 16 ukers helvete. Perfekt hardcore økt. Du ser faktisk forskjell på meg nå og der. Så nå skal vi se på første episode. Vi skal gjøre react på hver eneste episode i denne serien her. Jeg er veldig spent på å se. Vi er jo 6 deltakere. Så jeg er veldig spent på å se hvor mye jeg er med i per episode. Men vi får se. Ta det as we go. Her har vi da. Martin. Den jævelen. Der 6 kjente nordmenn virkelig får testet viljestyrken på veien mot en sunnere hverdag og... Vent, gå tilbake her. Det var meg. Uff, det her var jeg skjerpet meg, ass. Fytte grisen. Og youtuberen Dennis Vareide. Jeg er youtuber, ja. Så skal jeg hjelpe dem med kostholdet og sørge for at de får seg nok... Det aller første jeg spurte om når det kom til kosthold og sånn, var om det var greit å snuse. Men det var det hun sa. Bare gjør det. Det er problemet med, jeg skal slutte å snuse snart, jeg må ta meg og skjerpe meg, for jeg snuser alt for mye. I hvert fall den høsten jeg gjorde 16 uker der, så tror jeg fokuset var først og fremst å fokusere på alt det andre som var feil med kostholdet mitt, og så får snusen bli det siste, neste prosjektet mitt. Og det er, jeg driver og manner meg opp til å klare å slutte å snuse. Dere som snuser vet hvor jævlig vanskelig det er, og dere som ikke snuser, ikke gjør det. Dere kommer til å angre resten av livet, det koster så jævlig mye penger også. Kjør på! Kom igjen! Der, vet du! Fy faen, jeg har sett da! Oi, altså! Den dobbelhaka der! Jeg har vel en liten dobbelhake, jeg sliter meg ikke litt den, men jeg kan leve med den dobbelhake jeg har nå. Den jeg hadde der, den er bare dritig. Det er et prosjekt for meg, siden jeg har blitt født nesten. Ah, første dagen! Fytt grisen. Jeg husker det her veldig godt. Uff, det går fint min. Av hele mitt hjerte! Det verste jeg vet, jeg skjønner ikke hvorfor jeg takker ja til å være på TV, for jeg hater alltid å se meg selv på TV. Grunnen for at jeg gjør det, for dere ser jo ikke det, men jeg er jo så veldig vant til å redigere meg selv, ikke sant? Og at alt jeg legger ut går gjennom liksom klippprosess, så jeg kan liksom fjerne alle ting og tang med meg som jeg ikke selv liker. Men det er jo dildal for dere, for dere legger merke til det. Alle har jo sånne ting og tang
man selv liksom tenker skikkelig teit, som ingen andre gjør det. Men jeg får den feelingen av å se meg selv på TV, for jeg har jo ikke vært en dritt del av klippeprosessen her. Så man får det som et, for meg så føles det som en annen bilde av meg selv. Dagen i dag. Oi, så dere den? Så dere den? En gang til. Se nå. Der! Nå skal vi sjekke status. Vi skal ta en milliard reps av knebøy og push-ups og sit-ups og burpees, ja. Fuck burpees, by the way. Og man får sånn melkesyre. Burpees var ikke den jeg var mest stresset på, for det har jeg gjort det før. Jeg er faktisk veldig spent. Det kommer til å bli slitsomt. Når jeg trener, så får jeg de verste uttrykket. Og jeg vet også at jeg lager lyder, så det kommer til å komme. Jeg var jo ikke i form til å gjøre det der, men det der er så helt jævlig for beina. Og jeg ble så støl etter den dagen der. Det nesten flaut å si, men jeg ble det. Sit-up så, ikke så veldig stressende. Armhemminger er ikke så sterk på, og burpees på slutten her er ikke sterk på. Men sit-ups og... knebøy, de går fint med meg, men altså armhevinger, klarer jeg helt takt 10 stykker. Med den styrkegreiene, det 90 sekunder, det høres så litt ut, det det som problemet. Ja, helt rett er det Stian sier der, 90 sekunder, høres litt ut. Og prøv den økta der, 90 ganger 4, og går liksom maks ut, det helt jævlig. Se på den der goblinen der. Det som er så digg er at jeg kan se på tilbake at jeg har heldigvis gjort grep. Men det er hardt å se på her nå, altså. Men det ble bedre! Se, det der! Det faen meg goblin, altså. Fy til helvete. Har jeg hals i dere tatt? Irriterer meg om vi zoomer inn på den, altså. Jævla kameravold. Så vi gjorde først de fire øvelsene der. Og det burpees, da er det... Da var jeg så i kjelleren. Da var jeg så ferdig. Som du ser. Fy til helvete, jeg hater de burpees. Men det verste var det som de lurte oss til nå. Hva syns dere om de... Du kan høre meg uffe og stresse i bakgrunnen her, da. Og den fighten skal dere få lov til å kjenne enda litt mer på nå. Vi er ikke ferdig. Ser jeg bare, hva faen? På planen. En 3000 meter. Oi. Ah, fuck. 3 kilometer. Det kan ikke jeg huske. Der og da kan jeg huske siste gang jeg løpte 3 kilometer. Og klarte å fullføre det. Jeg hadde jo faktisk løpt litt da. Men jeg var ikke i tempo. Jeg hadde løpt litt på sommeren her, men jeg var ikke i nærheten. Og det jeg gjør her er jo en kardinaltame. Jeg kommer til å gjøre flere av de, by the way. Spoilers! Jeg kommer til å drite meg ut denne sesongen her. Jeg vil ikke si hva, men det kommer til å bli helt jævlig å se på. Men det kommer til å, spesielt på løpinga, så gjør jeg noen tabber etter hvert. Altså det jeg valgte å gjøre her da, taktikken min, var bare, jeg legger meg bare bak ved menn som legger seg foran gruppa. Og det er jo Siri. Siri er jo, vil jeg tro, kanskje som var best i form av alle oss når vi startet her. Det tempoet til Siri, det har, jeg tok jo det opp på sånn Strava og sånn, og det jeg oppdaget ganske fort var, og jeg har sett tilbake på det, at hun hadde ganske høyt tempo. Langt høyere tempo enn det jeg var kapabel til der. Så jeg kom til å sprekke etter hvert her. Her begynner jeg kanskje å merke det da. Det å legge seg bak Siri der, det var en dårlig idé. Det tror jeg også Annalisa merket. For hun sprakk også. Vi hadde litt for stor tro på oss selv der. Han sniker der, ass. Han var smart. Han la seg lenge bak, og han var helt jævlig av på ryggen. Nå sitter jeg også. Jeg er veldig redd for at Martin skal se på meg og tenke, nå må du skjerpe deg. Ja, bra jobba, folk! Det fikk jeg høre mye. Mye. Tusen meter. Jeg vil heller dø av slitsomhet enn om han skal bli skuffet på meg. Ja, da burde jeg egentlig dø snart. Det var mange ganger jeg falt av, ass. Men det å gå i kjelleren driten, ass, det hater jeg. Jeg er veldig glad i å trene. Men å drive og gå totalt i kjelleren hele jævla tida. Fuck that! Og det gjør meg på 1000 meter! Og der, da var jeg ferdig. Planen var å bare legge seg med... Den driver og prøver å fikse på øreproppene mine. ...så lenge som mulig. Så merket jeg fort at det bare falt av maskinen her. Men det falt jeg også av, ja. Da sprakk jeg. Da måtte jeg begynne å gå og løpe og gå. Til slutt så falt jeg av, og da var det... Det var ikke knekken, jeg merket. Det var knekken, Dennis. Hva er det du snakker om? Det var totalt knekken! Driver den å motivere Stacey med det verste her? Kan vi jo på en måte bare konkludere med at det fysiske... Nivået er... Godt undermiddels, ja. Nei, totalt undermiddels. Men må påpekes, jeg skal løpe en 3000 meter mot slutten her. Det gleder jeg meg til å vise. Kom igjen da, Dennis! Det var en tullete sprint på slutten her. 2012! Jeg løper på Mølle faktisk nå på treningssenter, da. Så jeg skal ikke slutte med løpinga, men jeg gidder ikke å løpe når det iskaldt, ass. Fuck that! Som dere kan se, skal dere få litt info her. Min står på 2009,
6,22 i pace. Se på average heart rate der. 1,80. Her er hjerterytmen min. Som du ser, rett opp i kjelleren med en gang, og så de gypsa som går ned der, det er der jeg gikk da. Det var ikke, det var helt ærlig, totalt å gå ned i kjelleren. Her ser man tempoet mitt da, det er litt sånn buggy, men du ser mot slutten der, så ser man liksom, jeg klarte 1 kilometer, og så begynte jeg å gå, og så liksom løpe cirka samme tempo igjen, og så en liten spurt på slutten der. Så er det innveien, nå skal vi se startvekta mi. Høyde? 1,76. 76. 33. Og du ble pappa nå? Ja. To uker siden jeg ble pappa, når jeg spilte inn her. Oi, gratulerer, det er så ferskt. Ja, jeg har jo fått meg en datter som... Ja, det kommer hun til å gjøre. Hun begynner allerede, hun er 5 måneder gammel nå, men hun begynner å få de tegnene til å bli en liten rabagast. Helt annen person som skal passe på å være glad i og gi all oppmerksomheten. Og, da må jeg være i form. Det er det jeg snakker mye om da. At, og så vil jeg jo gå tur og sånn med henne. Og, jeg vil ikke bli gått fra av kiden min. Jeg er veldig digg å få liksom full eksperthjelp rett før det kan gå skikkelig. Ja, jeg var så nærme for å faktisk bli en blubbass. Altså, det er ikke helt krise her, jeg skjønner det. Men jeg er på nippet her til å liksom bare totalt falle sammen. Hvis jeg fortsetter på det kjøret jeg gjorde i forkant her i et halvt år til, så tror jeg lett hadde gått opp 10-15 kilo til. Og da begynner det liksom å bli helt krise. Vi ser kun på å passe på barna. Ja, som jeg sier, ja, faren er at jeg bare fokuserer på kiden og går helt i forfall og skjær, da, ikke sant? Uffa meg! Skal vi se her da, hva er du her på? Her er vekta mi på 84,3. Jeg veide meg på det bildet jeg viste i sted. Så jeg veide meg faktisk før sommeren. Det jeg var på rett før sommeren, jeg kan vise dere. Jeg veide meg da, blir det i juni en eller annen gang. Og det jeg veide meg da på var, som dere ser der. Dette var startvekta mi da jeg ble ringt på 16 ukers helvete. Da cirka en måned før opptaket da. Så jeg har allerede fått ned et par kilo. Livet i det, ja, det er jo alt for mye. Jeg gleder meg til å se i ettertid da. Det var så kleint å gjøre de opptaket der. Men ja, det var virkelig på vei til å gå gærent her også. Det var smart av meg å melde meg på det programmet her. Å komme i form og bli glad i å trene også. By the way, hvis du har lyst til å se mer treningsinnhold, det kommer til å komme både, jeg har mye planer på både TikTok og her på YouTube og på Instagram. Men jeg har også, Snap. Vlogger også treninga mi, så følg meg på Snapchat, den kommer med der tipper jeg, denne svaret det heter på Snapchat, så kan du følge deg, jeg driver Snapvlogger hvis du har lyst til å se på de der øktene jeg gjør minimum 3 ganger i uka, men målet er jo 5 ganger i uka, men det er sjeldent jeg rekker, for jeg har jo mye jobb og kid, men følg meg på Snapchat, så kan dere se at jeg fremdeles holder på. Det er ikke noe 16 ukers helvete her. Her er det resten av livet, helvete. Jeg ble faktisk sjokkert over at jeg var 84,3. Jeg trodde jeg var høyere. Så jeg var egentlig litt fornøyd med den vekten der. Det er litt syke sånn. Her må noen bli ripped nå, faktisk. Så skal jeg fortsette å spise sunt og trene godt. Man får prøve å pike en gang i livet, som kroppssett. Ja, det er neste episode her, da. Ja, der ja. Neste episode. Fy fader, da. I denne episoden skal jeg få kjørt meg, for jeg skal på PT-teamet. Nå skal vi se på blubba ut og pumpe litt jern. Det har jo vært... Se her, det er den pete min her vi faktisk skal se på, tror jeg. Eller var det? Jeg tror det. Ja, da skal vi inn i 16 ukers. Dette er det samme klippet de bruker. Jeg sendte ikke inn så mange klipp, jeg skal bruke samme klippet igjen. Alle de andre der var sendte vlogklipp hver dag og sånt, og jeg bare, jeg gidder ikke, altså. Det første vi skal se på av meg er blodprøvesjekk! Yippie! Det vi skulle gjøre er at vi skulle sjekke da kolesterolet og alt som annet fjams inn i blodet mitt da. Og det har jeg aldri gjort hele tiden, så jeg var sykt stresset på det. Velkommen! Ja, takk, takk. Du kan høre på meg at jeg er grisestresset. Du ser på meg, jeg bare, faen! Jeg er veldig spent. Jeg er faktisk mest spent på akkurat det her, fordi jeg har i hele mitt voksne liv unngått å tatt sånne blodprøver. Helt riktig. Jeg vil ikke vite status på den kroppen her, ja. Hvis jeg skal dø i morgen, så vil jeg heller leve i sånn uviten om det. Da kan heller liksom bare kroppen falle sammen, og så er vi ferdige med det. Men nå har jeg ikke noe valg. Nå... Ja, jeg er ikke kødde i gang. Det var akkurat det jeg også tenkte. Jeg var ikke så giret på å vite. Får jeg ikke tekster, eller? Nei, jeg ble ikke noen tekster. Sorry. Risiko på sykdom, egentlig, når det gjelder kolesterol og blodsukker. Nei, det er jo alltid skremmende å få et blodprøvesvar. Plutselig så får jeg vite at jeg har diabetes, liksom. Det var det jeg var redd for. Sennep.
Masse ost, skinke. Nå snakker vi om mat vi liker. Jeg er veldig glad i junk food, det må jeg bare ærlig innrømme. Jeg backer av dette. Burger og bacon, særlig. Det er sånn det kjøttet. Nettopp der er det mye mettafett. Mm. Det er jævlig godt! Det er det som er problemet! Så irriterende at det som smaker best, er det som er mest usunt. HbA1c, som er langtidsblodsukkeret, det var helt fint hos deg. Ja, det er bra. Det er veldig bra. Det var helt tipp-topp! Jeg tror jeg skal ringe alle mine besteforeldre og bare takke dem for ekstremt gode gener. Fordi det er gode gener, gutta. Det er ikke mitt kosthold som har holdt, eller ga meg de resultatene der, som var mye bedre enn jeg trodde. Jeg var faktisk helt i sjokk over hvor... altså, det var ikke tipp-topp de blodprøvene, det var det ikke, men liksom... Hvor gode de egentlig var. Jeg var sånn, herregud, jeg trodde det skulle være helt over styr og helt kaos, og så var det egentlig bare ganske greit. Det var liksom, ja, det var bittelitt over på et eller annet sted, men det var bokstavlig talt bittelitt over rundt om det, så var det som bare helt greit. Og jeg bare, ok, greit da. Det vi startet programmet her med da, som dere så i første episode av Reacten her, var jo en sånn felles økt. Og så har det vært, så har alle deltakerne hatt hver sin PT-time. Og min PT-time kom til slutt, fordi den skulle være den hardeste jeg har sett i andre PT-time. Det er liksom yoga, liksom styrke og liksom chill. Og så se på det psykopat-greiene Martin har laget til meg nå. Jeg har spiket sammen økt, som ikke er for pyser. Og jeg bare, ja, det her er jo bare fake da, men... Åh, sjekk blubba. Åh, der er jeg så glad for at jeg har fått shredd av greiene her. Og gå bilder, ass. Inne på sterk der. Du kan se kameramannen i bakgrunnen, du så han. Økta her var helt fucking så jævlig. Jeg gjør det fordi jeg tror det finnes... Jeg så på den første episoden av Reacten her, og jeg vannet mye. Men det er fordi jeg blir sånn stresset å se på der. Relativt ung alder. Hør dere gutta, jeg blir kalt for ung! Ja, ung alder! Jeg er jo bare 33. Unge Vareide, ass. Dette hadde jeg ikke servert noen av de andre. Men det jeg skal servere Dennis nå, jeg tror han tåler. This is where the party's at. Hallo? Hallo, jeg skal legge fra mobilen og astma. Du vet, jeg har med seg litt medisiner inn i... ta med stasjet mitt, så det er mobilen min og medisinen min. Det er viktig å ha med stasjet sitt. Og da jeg hadde deksel på mobilen her, jeg klarer ikke å ha deksel på mobiler, så jeg måtte fjerne deksel til slutt. Håper du er klar for å se Dennis kjøre hardcore PT-økt. Trykk liker, hvis du vil si at jeg skal gjøre det mer. Nå skal jeg gjøre en økt her i siste episode også, da, så... Vi må se det først. Men det her blir hardt. Nå gleder jeg meg. Ja, du gjør det, ja. Jeg gleder meg ikke i det hele tatt. Jeg må si det, men når det kommer til knebøy og sånn, det går fint. Men det å løfte oppover sånn, skulderpress, som det heter, mener jeg, det er en av mine svakeste styrker, på en måte. Nå har jeg jo trent i over 16 uker her, da. Men selv nå så er det den jeg klarer minst vekte på oppover sånn. Så når jeg så det, og det visste jeg allerede der, at den der... Kommer jeg til å slite med. Jeg gruer meg så sykt. Men jeg gleder meg da. Det blir godt å komme i gang skikkelig og få liksom pusha seg. Jeg tror jeg gjorde en intervju der før jeg visste hva jeg skulle faktisk. 1, og kjør. Men sjekk teknikken da, gutta! Fint teknikk. Jeg har gjort roing før da. Masse. Du har gjort det før. 2, 1, kjør. Jeg fikk ikke vis frem. Bra, lett. Hopping, det har jeg ikke gjort så mye av. Du får med deg. Jeg må ikke balanse som dere ser. Jeg er skikkelig ræv av balansen. Jeg er en av mine store svakheter i livet. Og så, jeg må ta sats når jeg skal hoppe, så jeg må sånn, hopp. En tung kropp, så ser man det. Det her var etterpå, det ser man. Viser de etter hvert at jeg måtte gi opp hoppinga. Jeg mener jeg måtte gjøre det etter slutt. Jeg husker, jeg trodde jeg begynte å gå etter hvert, ja. Men der begynte jeg å falle sammen, ja. Min pust, den er tung. Kroppen skriker egentlig etter hjelp. Ja, det gjorde Jonas. Herregud, det var hardt. Med styrkeelementer involvert. Som jeg alltid sier, jeg liker å trene styrke alene. Jeg liker å trene kondis alene. Men å slå det sammen, det hater jeg. Det ser du jo på pulsen. Ja, så der ja. Men du har styrt deg ut da. Det var at du hadde huet til det. Det har du. Så det er gøy. Altså, selv om kroppen min helt åpenbart skrikte og høyet etter hjelp, så er jo jeg sånn, jeg gir meg ikke. Jeg går all in, jeg pusher meg til jeg besvimer. Man gjør det spesielt når det er på kamera. Og så er det mør, og så er det rett på den jævla sykkelen. Å, den er forbannet av driten der. Få med skuldra, nydelig jobba. Her er start, Dennis, 30 sekunder. Kom opp. Og det verste er å gjøre det på tid. For det føles ut som det er 1000 år du holder på. Skal vi se på... Kjører jævla gaming-musikken hver eneste gang du skal gjøre portretter av meg? Ha, altså, jeg blir aldri kvitt det.
Hallo, hallo. Stig på, velkommen til kontoret. Til mitt lille kontor og min lille selskap. Jeg har pusset opp, eller pusset opp kontoret. Her er jo der Tobias og Fredrik sitter. Tobias klipper nå. Så er det jo YouTube Awards, at jeg har flyttet bak her nå. Der har du prepsendelsen Svareide. Det var det, altså. Der er studioet, men det er jo YouTube nå, da. Det er den test vi skal gjøre av banen. Så jeg flyttet alt det som ser bedre ut i bakken her, da. Som jeg håper dere synes. Portrettet ble ikke mer enn et par minutter langt, da. Men det var mye som var veldig lettis, så vi gikk jo rundt halve dagen. Her og filmet det portrettet her. Jeg skulle liksom fake en sånn Norges beste kommuneepisode i Tønsberg da, så jeg skulle liksom late som jeg spilte inn den da, for jeg ville ikke gjøre nok et portrett med gaming. Så jeg hadde lyst til å vise en annen serie jeg har da, som er den. Så da dro vi bort på Rådhuset i fjor sommer. Og det her var midt under valget, så når vi kom inn i Rådhuset her i Tønsberg, så har de sånn parkering inne i en sånn der bakgård. Så begynner jeg å legge merke til at herregud, her står det en bil parkert på handicapplassen, og så begynner jeg liksom å gjøre narr av det mens jeg filmer det sånn. Og hadde det skjedd i virkeligheten på en ekte Norges beste kommuneepisode, så har jeg kjørt hardt på det og gjort narr av den bilen der. Og så står jeg da og gjør narr av det mens det er sånn kamera-crew bak der som driver filmer og humrer og der. Og så kommer faen meg hun dama ut, og hun bare, jeg har dårlig tid, jeg har dårlig tid. Jeg bare, ja, det er samme med meg, det er du som står på handicappen her. Jeg tror hun var veldig stresset over å komme på det. Her må jeg finne en løsning, for jeg kan ikke spise gatekjøkken en gang i uka. Jeg filmer ikke munker der, det er bare fake. Alt sammen er fake! Ja, takk. Å, det var tungt. Å ikke kunne spise det der, bare røre salaten. Altså, når man først får serviet, og så er jeg også klar over at et lite barn etter hvert som de lærer seg å løpe, har kondisjonen til en maratonsløper, og da må jeg være klar. Da går jeg bare ut ifra sånn som jeg var når jeg var en liten baby, og jeg var en ekstremt rabagast av... Altså, jeg løpte så mye overalt. Det var helt umulig å få tak i meg. Så jeg må liksom bare være klar for det. Så er det gutta her, altså. Ja, bra. Det skal bli... Tror dere at halvparten av gutta der vet egentlig hvem jeg er? Eller er det bare én? Topp tre. Det er alltid det jeg tenker det der greiene her skjer. Og masse folk har satt med Esmeralda der med å rope på. Det er gamle gubber. Hvorfor filmer man ikke de? Kanskje ikke så sannsynlig, men hvis jeg klarer det, så er jeg blitt sykt fornøyd. I det minste, på god vei til en... Sixpack. Jeg kan ikke spoile noe og irritere meg hvis jeg snakker om det. Siste stasjon. Kunsten når du går utfall er at du på en måte hele tiden har fokus på utfall, stramme ja. Magen når du går ned. Hva skjer bak der? Hva er det hun driver med? Prøv å være ganske rart. Psycho moves, er det der? Den der har jeg også gjort før da, så det var ikke min fordel at jeg har gjort mange av de øvelsene før. Jeg er helt overbevist om at Dennis kan bli... Da var kroppen så tom at det var helt... Det er sånn, jeg var så sliten etterpå da jeg gjorde intervjuet her, at jeg hadde øresus, og jeg var sånn, og dere måtte liksom bare konsentrere meg på å kunne prate. Egentlig litt sånn nå, for jeg tror jeg har begynt å få en øresus nå, men det tror jeg bare fordi jeg har blitt forkjølet. Jeg kjenner meg igjen akkurat nå, da er jeg ikke sliten, jeg har ikke trent en dag, for jeg er i dårlig form, jeg har blitt syk. Jeg går ut med en sånn tinnitus-følelse i øynene akkurat nå. Den følelsen hadde jeg der også. Ferdelig. Kjør på, kjør på. 10 over skulderen. Plukke opp. Å, herregud. Ja, hvem er det? Det er et litt håndballsko jeg bruker en treningssko. Det er fantastisk. Jeg blir superimponert over mental. Gratulerer med 16 ukers helvetes tøffeste første PT-økt. Takk. Jeg trodde ikke på om han sa det. Bare, det sier han bare for å motivere meg. Men jeg har jo sett alle de andre øktene. Det er jo slitsom en ny også, men det greiene han ga meg her, det var faen meg tortur, ass. Men... Er det episode 10? Da skal jeg gjøre den samme økta igjen. Hver gang. Da gleder jeg meg til å se forskjell. Du skal variere. Kanskje ikke du tror at veldig bra start. Da fikk jeg litt gul på. Da fikk jeg litt gul på. Eneste gang jeg har følt på gulp under treningsøkter er under både den første og den siste. Åh, så kommer det greiene her. Er det neste episode? Å, fy faen, det her husker jeg. Det var jævlig! Da hadde vi kommet litt ute da. Dette var jo sånn uke 3 eller 4 eller 5 eller noe sånt. Starter det bra? Kunne man jo... Der, du ser jo, der allerede hadde jeg gjort litt headway. Jeg kom bare litt ute da. Jeg gleder deg til episoden når vi skal se på det greiene her. Fitt grisen, det var også nok en gang styrka konen din sammen. Uke 3 av 16 ukers helvete. Vi skal tilbake i tid, vi skal se på den kjekkassen her. Man ser forskjell, jeg håper det i hvert fall. Jeg føler meg i hvert fall at jeg har blitt mye kjekkere, for å være helt ærlig, enn det jeg var der. Her er jeg og Christer, vi er på vei til Sognsvann, for vi skal gjøre en helvetes oppgave. Dette er vår andre samling, tror jeg.
Vi får se. By the way, hvis du vil se at jeg skal lage treningsinnhold, da på denne svarende kanalen, trykk liker på denne videoen nå, og ikke glem å abonner på den som reagerer. Dette tidlig på morgenen, tror jeg, for jeg ser jævlig trøtt ut. Ikke hva vi skal. Jeg spent. Jeg redd. Ja? Ja, og helt ærlig. Jeg redd. Hva tror du det blir? Nei, min teori noe for å få motbakkeløp. Jeg trodde, helt ærlig, at vi skulle til Sognsvann, skulle løpe opp noen satans bakker. For jeg tror vi hadde fått noen hint i den WhatsApp-gruppa. Vi skal være ute. Men ja, ute skulle vi være. Jeg tror jeg bakken elsker å se oss tortureres igjennom. Ja, så er det sånn, ta med skift. Ja, det er det farligste i verden når det står ta med skift. Jeg hater det. Men det skulle vi ikke, vi skulle gjøre nok en som forbanna crossfit-løype! Dette er jo basically det samme som jeg gjorde i forrige uke på PT-teamet, bare nå ute. Mye av det samme. Vi skulle løfte ting. Den der var egentlig ganske gøy da. Det folk ikke ser er at vi ventet ikke noen timer der inne før vi satt i gang. Du, vet du hva? Jeg forholder meg til de reglene som gjelder i forhold til hvor mye... Jeg tror vi var mye lenger inn enn uke 3, altså, når vi gjorde det opptaket her. Var det uke 4 eller 5? Altså, det er ikke snakk om at jeg klarer å lage 7 forskjellige middager og handle inn til det. Når det kom til meg og matlagingprogrammet her, vi fikk masse oppskrifter. Vet du hva jeg gjorde? Fisk, broccoli, airfryer, ferdig. Hver dag. Jeg spiser sunt, og jeg spiser enkelt. Bildekka, så klart. Bildekka, altså. Jeg fikk en annen ryggskade og løft i dekka der. Det har endelig blitt kvitt nå, tror jeg. Er det sånne hunder? Det har vært veldig gøy hvis det var hunder, men det var ikke det. Vi skulle løfte sånne dokker, og de var jævlig tunge, de dokkene der. Kjenn på den, da. De var sykt tunge, de dokkene der, altså. Det er liksom menneskevekt, dette her, eller? Nei. Det der. Folk må slanke seg. Det er noe shit. Det er helt ærlig. For en uke siden så gjorde jeg akkurat det samme. Nesten som jeg skjønner at vi skal gjøre i dag. Og det var det verste jeg har vært borte i hele mitt liv. Kan gange det med 100 i forhold til den der PT-greien jeg hadde med Martin. Jeg gjorde også sånne greier med Funky Gine som var i samme banen. Jeg håper jeg å komme meg gjennom dagen, da. Du kanskje skal kaste ting over? Det er det vi skulle, og det var dritgøy! Kjekk snikkers her, gutta. Åja! Det er et team dette her oppe, så vi kan hjelpe hverandre. Siri er sånn lagspiller, mens jeg er sånn, jeg skal gjøre ting alene. Siri er jo en gammel håndballspiller. Hun er sånn, vi skal jobbe sammen på lag, mens jeg er sånn, nei, jeg vil gjøre alt selv. Hun er veldig lag. Men jeg er helt motsatt personlighet der, altså. Her så det varmt og koselig ut. Legg merke til hvor fake det er. Man ser det ikke. Vi har sikkert sittet her i 10 minutter. Hvorfor ikke skoene mine der, Mondro? Fordi jeg satt der i stad, og så måtte vi bare Siri og Dennis, vi må komme inn. Men ja, ok. Og så gjorde vi hele greia en gang til. Fordi, ja, som sagt, der står løpeskoene mine der. Jeg har alltid tatt med, i tilfellet jeg skal løpe. Men sorry, det er kroppene som lå der borte, eller? Ja, det er de som har vært der før oss. Det ene der, Tina Oppvik, det er jeg sikker på. Banger joke, banger joke. Gi meg en rating på jokene, så var det bra. Det var det, og så har det jo gått hele 6 uker. Ja, det hadde gått 6 uker! Og vi er på episode 3! Vet du hvorfor? Fordi Martin var på 71 grader Nord Teams. Så er det egentlig... Jeg bare snakker, jeg er sånn, jeg må ha energi. Nå skal jeg krige! Selv om sånne løyper her er definitivt ikke min styrke. Se på denne løypa der, hva har? Men gøy, det var det. Ja, men det her kommer til å bli griselett. Det kommer til å bli høy intensitet. Dette blir en intervalllag. Vi skal jobbe over tid. Alle, skal både styrkeelementer og kondisjonselementer med selvsagt romaskin med verdens verste. Jeg trente jo aldri sånn romaskin og sånn på øktene skjær. Jeg burde ha gjort det. Det ser tilbake. Høy list. Jeg kommer til å kunne se hver minste detalj av hvilken trening de har lagt med på veien til denne. Jeg husker bare bruddstykket av det her. Men jeg husker det var helt jævlig. Det synes jeg første var forferdelig, for det var så drit vanskelig. Det er teabagger. Men Stian hadde en teknikk der som han ville gjøre, som funket. Jeg prøver ene på ryggen, bare se om det går. Og han hadde nok mer rett der, fordi det jeg og Siri gjorde, vi sleit skikkelig. Det der burde egentlig være gjort. Hjelp på beina. Sånn opp. Sånn. Arme her. Ja, jeg er klar. Jeg bare kjører. Yes. Og det er det verste med det her. Er ikke at du skal være fullføre? Du skal gjøre det i 4 minutter. Og mens vi loka med tullet der. Ja, måten Stian gjør det på var sånn meg og Siri ble gjort opp. Så bare rotere på det eller noe. Jeg sliter skikkelig med å holde det. Det går sånn.
Så der, ja, nå er den i gang, men jeg vil se på vei. Nå skal vi få det her over. Fordi jeg ville på vår der at jeg ville ta alene, siden Stian tok av det. Jeg måtte vise at jeg også var litt sterk. Nå tok jeg ett dekk alene. Jeg tror jeg fucka opp ryggen min ganske hardt. Så jeg tror ikke Christer fikk helt dokka rundt ordentlig. Det ble akkurat de menneskegreiene der. Det er mye teknikk, ass. Nå skulle jeg nesten si at jeg har lyst til å gjøre det her igjen, men det har jeg ikke gjort. Jeg har ikke lyst til det i hele tatt. Jeg hater å gjøre det greiene her. Jeg prøver å dytte hjulet så langt fram som mulig hver gang. Og jeg lager så mye lyder også. Jeg lager alt mulig. Nei, på det. Det er ikke bra. Jeg nekta for hjelp. Jeg skulle gjøre det selv. Christer er jo helt som Sam og Frodo på Ringens Herre. Attack bikes, ass. Og der er det du skal gå på sånn kaloridrit også. Det er sånn du skal, jeg vet ikke om det var 10 eller 15 kalorier eller hva det var for noe. Der er du på. Kjør på. Kom igjen, ta igjen, Siri. Hva faen er det greia den der? Kom igjen. Fine grep. Men mest irriterende Stian ser man nå. Han nekter å tape, så han finner alltid sånn. I hvert fall mot meg, så finner han alltid en sånn der indre spirit. Så jeg lå. Faen, hvor mye lyder jeg lager! Ja da. Ja da. Altså, dere ser ikke hvor slitsomt det der er. Fordi du har totalt makspuls. Du har sittet og spinnet på en sykkel i sinnssykt lang tid. Og det verste av alt. Ny runde. Bare nå skal vi makse fucking romaskinen. By the way, hvis noen av dere har sett på en Dennis Vareide-video jeg nylig har lagt ut, der jeg har kjøpt pakker som folk har glemt gjennom posten. Det kanskje mange så, det er mange som har sett videoen. Jeg endte opp med å få, jeg kødder ikke, jeg er sikkert 50 happy flops nå. Og det jeg bestemt meg for å gjøre med det, i stedet for å kaste de eller selge de eller noe sånt, så skal jeg gjøre giveaways på det. Så det blir mye happy flops giveaways. Så hvis du er gira, altså jeg har alle fargene av forskjellige størrelser, og jeg driver og gjør giveaways på det nå på Snapchat. Så hvis du er giret på Happy Flops, så må du følge Dennis Vareide på Snapchat. Det er en link der, så du kan trykke og følge der. Ellers så finner du en link både øverst i kommentarfeltet og i beskrivelsen. Så gå og følg meg på Snapchat, og så skal jeg gi bort, ja, som sagt, 40-50 Happy Flops i løpet av de neste ukene. Så gå og følg meg på Snipp Snap. Chat. Dennis Vareide. Jeg legger ut stories hele tiden. Og der legger jeg også ut ganske mye treningsgreier. Enda en ny runde med forbanna greiene. Nå ser vi at de blir og ror der. Og det ser så lett ut å dytte greiene her. Det er ikke lett i det hele tatt. Det er drittung. Og den der, min hatøkt nummer 1. Jeg har bare se på hele meg. Jeg har bare liksom død. Jeg bare gidder ikke mer! Det er alt for tungt for meg, ass. Jeg hater å tøtte meg greiene. Jeg liker ikke greiene der. Jeg liker å trene veldig godt. Jeg liker å løpe. Jeg liker å løfte vekter. Men sånn her, gå helt i kjelleren, det hater jeg, ass. Jeg har lyst til å slå meg. Det merker jeg på han, men vi er bare på uke 5, så jeg skal ta han. Åh, stopp! Altså, de intervjuene jeg også gjør på... der, det er jo når jeg er ferdig, da er jeg jo helt ferdig. Kom igjen! En ting jeg hørte hele forrige høst, så var det kom igjen! Kom igjen! Siri er så sykt god, ass. Se på det med oss, de er helt ferdig, da. Og så er den der løfteoppgreia der, en av mine svake styrker. Jeg driver og trener meg opp til det. Nå, den siste, den her var egentlig bare gøy, da koser vi oss. Nå handler det egentlig bare om å prøve å kaste denne greia der over. Der! Og det var egentlig bare moro. Da var det sånn, endelig kan vi gjøre litt trening som ikke er å gå helt i kjelleren opplegg. Da bare vi kaster igjen noe her, og bare prøve å liksom å makse den da. Jeg klarte den letteste, og den i midten, men jeg klarte ikke den største der. Jeg tror Stian klarte det. Ja, 7 kilo. Jeg tror det var 10 jeg ikke klarte. Men jeg klarte... Var det 5, 7, 10 kanskje? Ja, jeg klarte 2 av de i hvert fall. Men det var jo bare gøy. Jeg koset meg med den der. Hvis vi bare hadde gjort sånne morsomme treningsgreier, da hadde jeg elsket deg da. Det var ikke en tur i parken som man... Men i dag skal vi kaste litt, og så skal vi spurte litt. Men nei, det kommer noen treninger som vi gjør etter hvert som jeg synes var gøy da. Ja! Det som nå skjer med lag 1, er at vi skal i gang med runde 2. Fy faen, er det sant? Står vi der og... Vi fikk litt pause da, men vi bare sånn, yey! Hva gjør vi en gang til her, ja? Hata han der! Fy faen! Slutt! Hva jævla tull! Jævla sum drit, ass!
Jeg tror grunnen at Stian hadde litt energi var at han gikk i helt sinnssykt underskudd. Han fokuserte på... Stian var sterkere enn meg, da, men han fokuserte jo veldig på å gå ned i vekt. Mens jeg var kanskje hakket mer på liksom, spise godt og trene godt. Jeg har shredda ræva meg i høst, prøver å opprettholde det nå. Tobias, vis et bilde av tjukken hennes her, og så kan du ha et bilde av meg der. Og det her er en del av reisen min til å endelig bli RIP Dennis, Pike Dennis. Altså, peak. Jeg skal pike. Jeg, vet du hva? Jeg har bursdag 25. april, det er ikke så lenge til. Da skal jeg ha sixpack. Sånn, nå sa jeg. Det er målet. Det er målet mitt. Jeg skal klare det på bursdagen min. Så skal jeg legge ut det som en bursdagsgave til alle dere som ser på Instagram. Ok, vi skal se på i dag, eller i programmet denne gangen her, så er det et opptak som jeg gjorde sammen med Christer her i Tønsberg, der jeg bor og har kontor, som du ser her. Og vi skal løpe, fordi det som skjedde for meg i 16 uker selvfølgelig, var at jeg ble ganske hektet på å løpe ganske fort. Ikke at jeg løp veldig fort, men etter hvert så har jeg begynt å løpe fort. Nå har jeg ikke løpt på en stund, da, for det har vært drittvær, men jeg skal begynne å løpe igjen snart. Jeg løper på Mølle da. Meg og Christer skal løpe intervaller. Det hadde jeg aldri gjort før den er nå. Tønsberg droneshot! Du kunne bare spurt meg da, jeg kunne ordne droneshotet igjen. Nå kommer han etter. Nå er vi halvveis faktisk i programmet, nå skal vi veies og sånn. For første gang. Det er på en annen løpebane ute i Skjeve, er det Greveskogen heter? Jeg beklager til alle fra Tønsberg, jeg kjenner ikke byen her i det hele tatt. Jeg vet hvor jeg bor, jeg vet hvor matbutikken er, og jeg vet hvor kontoret mitt er. Det er jeg kan av byen her. Og så vet jeg hvor brygget er da. Men ja, det kommer jeg Greveskogen, den løpebanen her heter. Det er jo lettis og kaldt der inne, men det er jo elgammelt klubbhus, så koselig da. Klassisk idrettshus. Christer, ja, klikket helt, for han gikk dit, han bor, han gikk faktisk til opptak med vektvest. Det gav ikke jeg, jeg kjørte. Nei, vet du, hard musikk, gøy, så dobbelthakka på vei vekt der. Så her vil jeg sjekke alle de legendene i bakgrunnen der. Jeg føler jeg har gjort ganske bra fremgang, så jeg ser frem til å se nøyaktig tall. Hvis han nettopp bare klapper på skulderen og sier bra jobba, da er jeg fornøyd. Det nærmer seg en sixpack. Oi! Jeg snakker for mye om det der. Hvorfor gjør jeg det? Jeg angrer allerede, jeg beklager. Nesten. Trykk liker hvis du vil at jeg skal klare å ha sixpack. Og det blir bare en uke da, og så skal jeg aldri ha sixpack igjen, bare så det er sagt. Hvis jeg har trent, så ser det litt sånn ut. Ja. Snikskrutt. 87,5! 87,5 er jeg på der! Nei, det var midja, jeg trodde det var vekta min. Herregud, jeg har jo gått opp da. Jeg startet med 84 eller noe. Det er veldig gøy å være med på det programmet her, og bare 360 fuck you til hele produksjonen, og bare spise mackeren hver dag, og ligge og slaske og se hvor mange kilo klarer jeg å gå opp på 16 uker. Det hadde vært hysterisk. Og påstå selvfølgelig at jeg driver bare og bulker akkurat nå. Jeg skal begynne å trene styrke snart, jeg lover. Og de endringene som har skjedd. Mm. Men her kommer det litt sånn, det blir litt sånn objektive tall. Jeg elsker tall, objektive tallene. Ja, du har gått ned fra 84,3 til 77,9 kilo. Bro! Så det er ned 6,4. Det er fornøyd med. På to måneder. Det er kjempebra. Det er jo... Målet mitt sånn generelt har jo vært 75 kilo. Hvis jeg er under det, så er jeg fornøyd. Og nå er jeg, der er jeg på 77 et eller annet. Målet, da er jeg veldig nærmere. Det var jo bare halvveis her. Begynner vekt og ikke bety så mye lenger. Men, det er helt ærlig, jeg bryr meg ikke om vekt i det hele tatt. Bare i en periode der da, jeg liksom, prøvde liksom bare å bli kvitt leske da. Da tenker jeg på vekt. Men nå prøver jeg bare å være i så god form som mulig. Vekt betyr ikke dritt. Fordi nå har du en BMI på 25. Ja. Og det er liksom, og du hadde mål om å gå ned rundt... Jeg kommer på ca. 75 et sted da, og der er jeg nesten her. Ja, og det er veldig gøy at du sier at nå kan jeg liksom... Vekta spiller ikke så mye rolle, men nå kan du heller bygge litt muskler. Og du er... Dere sier jo, jeg har allerede sagt det her! Der, så er det jo lettere å gå opp i muskelmasse når du ligger i energioverskudd. Ja. Dennis har fått kjemperesultater, og nå er han ganske nærme det vekta han ønsker å ha. Poteten, jeg vet ikke, den her piskepuddingen her, den blir litt større. Gi meg et halvår. Fysiske. Fremover nå, så skal jeg vri det litt om. Det jeg basically gjorde var bare å spise vanen. Jeg spiser sunt da, men jeg spiste vanen, ja. Nå er jeg ferdig med å spise havregryn og fisk hver dag. Herfra ut, så spiste jeg vanen. Jeg kan spoile at det gikk bra det også. Prestering, sånn treningsmessig. Jeg trente enda hardere også. Spiser litt mer kalorier for å kunne løpe kjappere og løfte tyngre. Den blir så ripped som mulig. Jeg må slutte å si ripped og shredda. Nå må jeg skjerpe meg. Jeg blir 34 år gammel nå. Jeg trenger voksenord for det. Jeg skal bli velbygd. Og i god alder.
Nå kommer straks Dennis og... Jeg liker at han bærer vektvestene som vi tok med! Det blir høy intensitet. De skal få lov til å knive. De skal få lov til å kjenne på blodsmak. Kanskje for første gang i løpet av opplegg. Det var ikke første gang jeg kjente på blodsmak. Alle de tre øktene jeg hadde før, så kjente jeg på blodsmak. Dette, for helt ærlig, det var helt jævlig. Men det var kanskje den letteste økta. Selv om det var helt jævlig, da. Det må jeg bare få tak i. Men forsiktig med vektvesten min, da! Herregud, jeg ser hvor mye jeg hadde gått ned allerede der. Jeg har klister over det verket. Vi har en 3000 meter opp mot. Jeg har sånn her dust som jeg uansett, det bare går opp når jeg akkurat klipper den. Jeg har noen dust bak her. Jeg har aldri blitt kvitt. Det er høy intensitet. Ja, men spurtingen liker jeg. Det er gøy. Jeg tror ikke jeg har spurt deg etter deg. Jeg tror ikke jeg har spurt deg siden ungdomsskolen. Det er ikke kødde gøy. Jeg synes ikke jeg har en kropp som er bygd for fart. Jeg elsker det. Det er høyere fart i løping vi er på jakt etter. Og det betyr at man kanskje må legge fra seg litt gamle bilder av hvordan man selv beveger seg. Hva du snakker om? Jeg tror alltid at jeg er Usain Bolt når jeg løper, selv da jeg var på blubbe. Nei, du har kanskje ikke gjort det før. Nå ser jeg, det er jo klar. Jeg merker det som at det er, nå skal du spurte. Altid positive grister. Skal være høy intensitet, men sørg for å ikke blåse alt på de første tre dragene. Er det greit? Okay, sånn tipsen der, det tar ikke jeg. Jeg går all out, og så får det gå som det går. Jeg sier bare, Jesus, ta beina mine, og få meg mål. 4, 3, men det var jo ikke fire ganger, vi løpte så 7 ganger eller noe. Starte klokka. Det er bra. Faller inn til lista, helt inn, Christer. Denne klokka mi fikk jeg ikke til å funke i dag. Raskeste vei. Jeg bare blæser på, ja. Tøft, altså. Og da blir jeg litt sånn, har du tenkt å legge deg her? Ja, hver gang. For det er det jeg gjør, da. Hvorfor ikke se Dennis bevege seg så raskt tidligere? Det er bra, Dennis. Merker på første økt at det var litt kjapt. Men jeg merket når jeg kom liksom etter 250-300 meter rundt her, da var jeg tom. Hver gang. 1,25, Dennis. 1,25 ja, var det jeg gjorde på første der. Klarer det? Ja, så er det greit. Da må du blæse på, Dennis! Så jeg ser mot målen med en gang. Ja, men jeg orker ikke mer! Jeg prøvde å liksom roe litt ned i starten. Jeg klarer ikke det. Jeg tenker med en som start at jeg skal slå tiden jeg har hatt, da, så det er vanskelig å roe seg ned. Jeg løper bare som en ADHD-unge. Ikke si at jeg sprekker, da! Jeg synes jeg klarte det. Hva ble tiden med? 1,20 blank! Så setter det, da. På neste runde med 1,20. Og da skjønner jeg at det var fart. Nei! Hei, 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 hei! Ja, det var hardt, da. Det var det. Jeg falt vel ned etter hvert. Men vi løpte jo ikke 4x4. Vi løpte jo 4x4. Ja, det gjorde jeg. Husker det lenger. Kneppe fart. Jeg merker det. Fordi det å jafse 5 sekunder på en sånn tid. Det er, men her, nå lærer du om deg selv, og du lærer om på en måte pacing. Kan avsløre at senere i denne sesongen her, så jeg har ikke lært, for å si sånn. Det er sånn jeg løper. Jeg må gå nå. Jeg må skjerpe meg der, altså. Jeg fucker opp igjen hardere enn det jeg gjør her. Hva får jeg nå? Nå er jeg litt spent. 1, 2, ah, det er litt svakere. Kom igjen, innenfor 25. Innenfor 25, Anders! Innenfor 25! Nei, en 28. Faen. Kom igjen, da! Ja, men nå begynte jeg å bli pømt. Nå er jeg ferdig, ja. Dennis har vel knapt vært mer sliten i sitt liv. Det var det du snakker om! Forrige økte var enda hardere! Det var hardt det her også. Men jeg var ganske sliten, ja. Jeg gjerne snakker igjen. Jeg husker ikke det. Jeg husker ikke det her som den verste økte. Det kan være bra, eller hva? Bitteliten twist, Dennis. Nå kommer den dritten. Han er cirka 10 kilo tyngre enn deg. Ja, din jævel. Du tar på vektest? Yes. Så kommer det, psykopaten. Det er det, hva jævlig det. Å løpe med vektvest. Det er å løpe med vektvest. Jeg ser det hos Christer i dag, og jeg skal prøve å pirke litt borti han og det konkurranseinstinktet fremover også. Han kort irriterer seg over det, men det har jeg tenkt å gjøre. Fuck meg, herregud. Han bryr seg ikke om meg, ja. Hva er det du skal bare torturere oss, du? Løpe med vektvest, det er ikke bare er det mye tyngre, det er jo 10 kilo ekstra. Men den slår jo i kroppen frem og tilbake hele tiden. Se for deg å spurte med liksom en sekk på ryggen. Det er en tung sekk også. Bli forbanna, da! Bli forbanna. Det eneste jeg tenkte gjennom hele den løpeturen der var sånn, hvorfor gjorde du bare etter Christer? Hva med meg? Følte meg som en gymtime, jeg følte meg oversett. Der jogger jeg som personist, altså, ut til grisen. Ikke bare det, men jeg er jo også grisesliten. En av de aller morsomste øktene vi har kjørt så langt denne sesongen. Nei, jeg bare husker det som flere øktere enn det var. Christer Klokkerin, 1,59. Få samtidig drag minus det første draget. Slutt å filme meg døde, da! Det var jævla for februar, ass. Bra, boys. Det er vanskelig å snakke, faktisk. Vi er... Det er hver gang det. Så jeg klarer alle intervjuene vi gjør etter de øktene her, så er jeg bare helt døde. Det har vært tungt, ass. Det har skjedd litt.
Ja, det er jo litt sånn gøy å høre. Ja, det er løpt å ræva meg i 8 uker her da, så... Vi kommer jo ikke gratis. Nei, det er ikke gøy. Vi nærmer oss slutten. Dette blir nok den nest siste reacten. Vi kjører 2 episoder den gangen her, og i denne episoden her så kommer det å skje ting. Jeg blir satt på prøve. Jeg tror jeg kommer til å grine. Jeg husker at jeg begynte å grine sånn på ordentlig. Jeg ble helt fra meg. Jeg fucka opp. Men så får jeg også en liten fin comeback. Så vi skal se på det her. Uff. Jeg gruer meg til å se det her. Det her blir første og siste gang ever jeg kommer til å se at... Faen, jeg var lei meg, ass! Det er meg, jo! Det er kjekken der, jo! Og resten av gjengen, da, selvfølgelig. Og vi skulle... Dette var opptaket da vi skulle på, opp til Lillehammer, så helt åpenbart skulle vi stå på ski. Jeg har ikke satt på ski siden jeg var 14 år gammel, tror jeg. Sikkert. Helt riktig. Uke 12! Det er ene, det er snart ferdig her, jo. Nå skal jeg til Stangehallen! Er ikke det dette? Jo. I Hamar. Hamar. Den jævla hallen her, altså. Er det liksom de kule bildene? Nei, vet du, jeg tok på solbildene bare fordi jeg visste det var så slow-mo-bildene. Brillene er fremdeles på. Nice. Ja, jeg gleder meg helt på. Dagens økt. Han gleder seg alltid til hver eneste økt, han der. På den testen. Det er for at ikke du skal svette det. Jeg har ikke lyst til å se på deg, for helt ærlig. Uff, jeg vet hva som kommer til å skje! Tryggere for nesten... Ja, altså, man ser det, men det kommer i bedre form, da. Altså, se på meg. Herregud, nå rister øyet mitt. Jeg er så stresset av det her. Men jeg prøver å gjøre meg klar for den driten her, ass. Fytte grisen. Uff. Nå skal vi gjøre den der styrketest-greia, som vi gjorde på dag 1. Å, fy faen. Og der er jeg døende, ser man. Hold på hver eneste rep. De har trent... Men jeg synes jeg begynner å se mye bedre ut, altså. Mye bedre ut. Og akkurat nå ser jeg enda bedre ut. Jeg er på genser i dag, da. Men jeg er faktisk større, for jeg trente i går. Jeg trente hardt, bro. Jeg trodde vi skulle gjøre den siste testen her på siste dagen. Jeg var sånn, hæ, skal vi gjøre det uke 12? Jeg trodde det var ja, 4 uker til, jeg trodde det var en måned til, ja. Men jeg hadde det til du sikkert. Altså, det jeg hadde mest lyst til å gjøre her, når vi gjorde det greiene her, var egentlig 3-kilometer-testen. Nå renner jeg egentlig ikke meg Husker du hva du hadde sist? Nei, jeg tror ikke det var så veldig forskjellig, faktisk. 36. Åja, det var jo bedre. Så vesentlig bedre. Der også, det går så fort i starten. Men etter hvert så blir man så sykt mør i beina. Annalisa hadde 58, som var dritbra. Nesten 100, herregud. Og Dennis hadde 47. Veldig fornøyd. Armhevingen derimot, det er min store svakhet. Der, altså... Man skal gå helt ned her, eller folkens, hæ? Jeg husker ikke hvor mange jeg klarte her, jeg. Gikk fra 19 til 25, fornøyd med det, ass. Jeg gikk fra 14 til 20, det er fornøyd med. Ååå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 å! Bare få det her til å bli ferdig, jeg orker ikke. Jeg bare spoiler med en gang, det går til helvete. Og så driver jeg kødder så sykt mye før. Jeg driter i det styrgreiene. Ja, det er helt sant, jeg dreiter i det styrgreiene. På siste der så sparte jeg litt energi. Ja, helt sant, det gjorde jeg faktisk. Jeg juksa litt. Eller jeg juksa ikke da, jeg bare tar, jeg gadd ikke å pushe meg liksom helt til i kjelleren på burpeesa og armhevingen, tror jeg. Jeg tenkte det at det gidder jeg ikke. Fordi jeg skulle ha energi til greiene her. Åh! Tempo Dennis, første 400 på 1.25. Det er alt for kjapt. Ganske good. Og justerer litt ned. Når du ser der, da griner jeg. Jeg orker ikke det her! Finne farten, drit i klokka. Bare fokuser på å finne rytmen, Dennis. Alt for høy tempo. Jeg tror det er Dennis som er kjappest. Ung, slank og ivrig. Jeg setter pris på. Han er ivrig. Jeg vet ikke hva som skjedde, eller jeg vet hva som skjedde. Ikke løp på innsida, hvit strek. Det hørte jeg ikke. Det er noe feil her. Oh my god, nå blir jeg ferdig med det. Var det et eller annet som skar seg? Jeg løp de 3 siste runde på fumes i kroppen. Jeg orker å se på. Dere får meg se på der nede, altså. Det er så hardt å se på. Som er helt... Sånn blir jeg ferdig med det. Og jeg ble så skuffet og lei meg, at de klikket meg. Det var helt jævlig. Jeg var helt tom i kroppen. Det føltes som om jeg ikke hadde spist mat på 3 dager. Og da bare... Dennis, han røker jo veldig fort. Dramatikk. Det var litt sånn dramatikk. Nå vet jeg ikke hva de fikk filme her, for det er første gang i livet mitt jeg stikker fra kamera. Jeg stakk av. Jeg orket ikke å være på TV en gang.
Så de måtte finne meg da, men da når de endelig fant meg, så... Der, åh, der hadde jeg vært borte en halvtime sikkert. Jeg hadde stikket igjen. Jeg skal ikke gråte på TV. Fuck off. Så ja, det var tungt, ass. Det her har jo vært hovedmål 1, 2 og 3 for meg, så... Åh, jeg var lei meg, ass. Dere får gå og se det her på TV, ass. Det er den dårligste reaction jeg har gjort ever, men det er... Jeg hater å se meg selv, egentlig. I hvert fall når det går skjeis, men det gikk til helvete. Jeg tror jeg var litt underernært. Jeg tror jeg hadde alt for mye spenning i kroppen, altså jeg var så mye adrenalin i kroppen. Og så gikk jeg alt for hardt ut. Så den mixen der, jeg gikk, og jeg klarte jeg en kilometer eller noe, før jeg bare sprakk totalt. Og det var faen meg hardt, ass. Men vi kommer tilbake til løpinga senere. Nå er det nytt opptak. Nå er det... nå skal vi gjøre styrke. Nå skal vi gjøre markløft. Dere er litt short. Hvert lag er bare 3 deltakere. Det skal være 4. Derfor har jeg invitert med 1 deltaker fra sesong 1. Det var ikke noen overraskelse da, fordi... Og 1 deltaker fra sesong 2, Mats Klemmensen. Det er så lettis med at jeg visste at Agnete var der, fordi jeg møtte mora til Agnete og Pippi hunden hennes. Men hva faen gjør Pippi her? Jeg bare, hva faen? Og så bare, ja, selvfølgelig, det er opptak, ja. Det skal være med. Første øvelse. Markløft. Åh, shit! For en entusiasme! Yippie! Markløft! Ja, ah, den hardeste styrkeøvelsen, føler jeg i hvert fall. Men jeg kan bare starte på 10, og så legge på mer etter hvert, ikke sant? Jeg skjønner aldri reglene jeg legger her. Jeg tar hele produksjonen en gang til, fordi du ikke skjønte hva jeg sa. Men det kan 10 er gjeldende. 60 kilo. 60 kilo? God damn. 60. Jeg visste ikke om du klarer mer enn 60, det er jeg sikker på. Siri hadde jo masse skader og sånn da. Ta med en arm da. 70 kilo er bare litt av jente det. Jeg har roasting. Jeg er bare med bokse med øl, Stian. Ikke tenk på det. Da gikk det jo veldig lett. Det er for lett, vet du. Det er for lett. Det er bra det, Demir. Prøv å si han på Mind Games her. Han var veldig stresset av å tape mot meg der, det her er i styrke. Da kjenner jeg at da får jeg bare gi meg, og så... Det her må jo kanskje jeg begynne å tenke på det, men jeg er så redd for å ødelegge ryggen. Det var ikke jeg. Men jeg begynner å nærme meg en alder, jeg må begynne å tenke på å ikke ødelegge ryggen min, så jeg må kanskje ikke ha gått så hardt ut der. 110. Ja, jeg ser at jeg begynner å svette. Mats, derimot, hadde han klart 200 lett, da. 120. Fy fader. Ja da! Fy faen, det er revansj for løpet. Ja, det var deilig. Det var deilig der å få den revansjen her. Det var jeg klar for egentlig. Stian er sterk, ass. 130. 3 stykker fortsatt i spill. Ja, altså. Det er sjukt. 130, ja. Jeg vet du har det i deg, fordi jeg har sett hvordan du er. Jeg har jo hatt markløft i treningsregimen. Det hadde jeg faktisk. Jeg har trent mye markløft. Nå er jeg litt over 20 kilo på markløft. Jeg trente på 60. Åh, fy faen. Jeg skjønner kanskje at jeg burde trene på mer, hvis jeg makser 30. Åh, det er skjeit, ass. Det var tungt. Det der er vild. Jeg bare, vær så snill. Ikke klar det, Staceman. Eneste vil jeg bare slå Staceman der. Provosere meg grenseløst. Problemet er at jeg hater å ta på, så det sliter jeg med. Da må jeg liksom bygge opp psyken hele veien. Kom igjen da. Åh, faen der glipper jeg. Faen meg, nå er jeg... Det problemet er grepet til Stian. Han hadde ikke trent teknikk i det hele tatt på greiene da. Hva faen, altså! Jeg fikk en viss mestringsfølelse av det, så det var jo litt morsomt. Gøy å være igjen blant de 3 siste her. Jeg tror jeg må gi meg der, ass. Se hvor glad jeg er. Jeg trøster meg med det at Dennis Vareide har sikkert trent markløft hver dag i 12 uker. Så at han slår meg i det her, ok, greit. Gi meg deg, da. Ganske ofte. Nå er det på ekte dobbelt min vekt. Ja, på ekte. Nei, ikke sånn, men nesten. Nå går capsen liksom. Nå er alvor. Ja, men jeg trenger ekstra gram, da. Det jeg tenker er jo at jeg må prøve å finne en måte å få så mye sats som mulig. Det er tungt, ass. For jeg vet at sekundene jeg drar i denne stangen her, så kommer det til å føles ut som du løfter liksom en val, da. Nå er en mann som... Åh, se jeg jobber, da! Nei, jeg tenker å telse, ja. Altså, var ikke det godkjent? Det var ikke det jeg prøver igjen, da. Det er beast mode.
Men da var jeg tom, ass. Da... Jeg klarer ikke å løpe. Det går ikke. Det går ikke. Uff. Jeg fornøyd, ass. Jeg jævlig fornøyd. Det var en gøy pers. Den visste ikke jeg. Jeg fikk litt mot dyrryggen der, håper jeg. Det er mitt nye mål. Jeg klarer 150 en dag. Det er mitt nye mål. Og nå er det kappløp, stafett. Her skulle jeg ha revansj, for å si det sånn. Så blått lag starter 7 sekunder før rødt lag. Det er mye, ass. Inn i den avgjørende jaktstarten. Hæ? Ja. Vi blir straffet? Nei, ja. Han sa vi skulle få en fordel. Han trekker oss heller ned, og vi skal starte seg ned. Første etappen jeg gikk, følte jeg hadde litt trøkk i benet. Men ja, det, spurting er det et annet game, altså, enn å jogge langt. Ja, det er ikke kødd. Men jeg er engasjert, altså. Jeg er gira på å vinne her. Men alt som er eksplosivt, synes jeg er veldig gøy. Nei, egentlig rett, for det er mye digg, for det er mye diggere, for det er kortere løype. Det spurte jeg litt, og så kommer Annalisa i en fart. Er det tempo på henne? Kommer Dennis på siste etappe her? Og Staceman igjen, da, hvor hun har hatt Siri en skade. Ja, da, kom igjen, Annalisa! Ja, så ble det siste etappen også på meg, da, for Siri har en skade, som er meningsløs, sånn at hun skal slå opp i det greiene her. Kom igjen, da! Jeg måtte bare gjøre det. Så hører jeg Dennis komme bak meg her med en sånn der frekvens i bena som var helt sånn tullete, og det var klart det var demotiverende. Kom igjen! Det er som å se på en tegnefilm. Tegnefilm? Jeg har sett, men du verden, det funket. Ja, men han har rar løpestil der, skjønner du ikke? Han finner ut en rar løpestil, men det har ikke noe å si. Hei, tempo. Okay, jeg har jo... Jeg floppa så hardt i dag, så jeg tenkte jeg trengte å sove litt. Interessant løpestil! Trine som ræva løpestil. Så var det videre på en liten skitur. Og jeg nevnte jo helt i starten her at jeg har jo ikke sånt ski på 10.000 år. Jeg kan ikke huske det til Anki stod på langrenn, ass. Så skal vi over på litt mer... Jeg har planer om å kjøpe meg langrenn ski, faktisk. Men nå er jo vinteren over, så neste vinter. Jeg skal kjøpe meg i sommer, jeg må spare litt penger. Men kjøpe noen bilder på tilbud i sommer, og så skal vi til å stå i neste vinter. Nå skal han kose. Hvis det bare var det der, men nå skal jeg gå en koselig tur på snøen. Annette har nok vært på ski litt, ser jeg. De andre har ikke vært på ski på 10 år, tror jeg. Helt riktig. Dennis har sett på TV hvordan han snakker. Ja, men du gjør sånn. Slutt å le av meg! Faen, mobbet jeg, man. Jeg har sett på TV hvordan han snakker. Det er også 10 år siden jeg så på langen igjen. Det vi nå skal gjøre, vi går fra den staven der til den staven som er 100 meter på andre siden. Bort dit skal vi kun stake. Det er kun lov til å bruke armene i stakebevegelsen. Går vi dit, flytter oss over på andre siden. Det er det eneste jeg kan når jeg står på ski, så... Det å snu på en graciøs måte, faen! Det er vanskelig, ja. Helt enig. Det er faktisk helt umulig. Du går så lett i forhold til meg. Skal han ta meg med en? Jeg husker ikke engang. Han blekker helt ut av den. Jeg har ikke... Jeg har lanse til en full sjømann. Det kommer en turning der. Så lenge jeg bare kan stå balansert og egentlig bare gjøre sånn. Det er en øvelse jeg er vant til å gjøre. Kondisen er ganske grei, men teknikk... Fy faen, er dårlig. Du skal bruke armene. Som om vi går diagonalgang. Det der, ja. Vi skal stå stille med beina. Nei, vi har fjernet masse greier, ass. Herregud, det her var pensjonistgreier. Søren, det var tungt. Det er bare 6 brødhuver for å gå på tur. Altså, det er jo vondt også, ja. Nå merker man det greit. Siste øvelse. 3 lag. Christer og Annalisa. Jeg vet ikke om vi tar med her, men her skal vi gjøre noe igjen som stafett. Første runde. Med at vi skal ta av skistyr. Jeg skjønte ikke reglene her. Legge fra oss én stav. Tredje runde, legge fra oss begge stavene. Jeg trodde litt sånn det var annen hver runde, men det var hver runde. Femte runde, legge fra oss begge skia. Så det er liksom Special Olympics, bare 16-ukers versjon. Riktig! Det er litt mulig, ass. Merker at jeg knuser de andre på tempo. Og så slår jeg. Nå treffer jeg ikke. Så jeg tryner jo. Nei, er det noen som har misforstått reglene? Jeg tryner meg. Du skal ha én stav. Åja, du skal ha én ting om gangen. Du kjører dobbelt handicap, du da. Nei, ikke noe stress. Ja, bra jobb, Annette! Å, faen meg. Jeg tok igjen etterpå da, kjørte én stav neste runde. Nå er det bare løping da. Jeg har ikke noe mer nå, ass. Jo, en runde igjen. Kom igjen.
Men løpingen var jo bare løping med litt rare sko. Og må holde buksa oppe og se. Ai, ai, ai. All right, det var skiepisoden. Vi skal se på en ting til i episode 8. Jeg fikk lov til å få revansj på 3 kilometer, for jeg hadde lyst til å vise at jeg faktisk kunne gjøre den jævla 3 kilometer mye kjappere enn i 20 minutter jeg gjorde på episode 1. Nå vi så, på Bislett stadion. Det ny 3000 meter som står på planen. Fuck yeah! Den brøyte jo den forrige testen vi hadde. Han åpnet alt for hardt. Det, jeg var skikkelig redd for å fuck opp igjen. Altså. Jeg har ikke ord på hvor stressa jeg var nå. Jeg kan ikke fuck opp igjen. Løp inne. Det orker jeg ikke. Løp på 3000 meter. Og Dennis skal få det. Jeg var så jævlig stressa. Husk at utgangspunktet mitt, folkens, her var 20 minutter. Brukte jeg på 3 kilometer. Og det her da... Du skal få lov å kjenne den på fakta. Hvilken uke er vi her nå? Uke 12 kanskje? 12 uker av 3 måneder fra 20 minutter. Her er jeg ferdig med løpet, det ser man. Hva gjør de synkene etterpå? Jeg ser helt døende ut. Nå er det lenge siden jeg har vært ute og løpt, det var så dritt vær. Men i dag, nå ser jeg muligheter, så jeg skal ut og løpe neste uke også. For å finne tilbake løpeformen igjen, ikke bare være inne på gymmen. Se på de løpeskålene her, de var helt nye når jeg startet på 16 ukers. De har fått kjørt seg. Jeg hater å gråte på TV. Gå videre, gå videre. Chop, chop, chop. Alt i alt. Nei, det var ikke jeg, sorry. Første 400 på 1.44, så 20 sekunder roligere enn sist. Veldig bra. Ok. 20 sekunder roligere enn forrige gang da jeg brøyt. Se på de klærne der. De passer meg helt perfekt i treningsklærne der. Som rundt før jeg startet 16 minutter så. Se hvor store det er blitt. Jeg må kjøpe nye treningsklær. Jeg bytta ut en del av det til fotballskjorter, for det er det jeg har som passer. Jeg husker godt de to siste rundene der, ass. Fy faen, de sugde. De var tunge. Hun er den runde igjen! Puster på så lenge her, altså. Ja, jobber jeg. Nå var det dumt. Det var egentlig bare det siste runden spesielt. Da. Jeg måtte virkelig... Ja, da måtte jeg virkelig krig også, ass. Jeg tror tempoet datt litt siste kilometeren, fordi jeg var nok litt for kjapp i to første. Det er 100 meter, kom igjen! Hvor er PC igjen? 50 meter! Herregud! Kom deg mål nå, Dennis! Faen, ass. Jesus. Da var jeg skitten. Da var jeg legge seg ned og bare, kjære Gud, nå vil jeg få ferdig med det. Åh, skal vi satt igjen da? Så er jeg der. Åh, fy faen. 13.50. Jeg er fornøyd med, altså. Det er jeg veldig fornøyd med. Jeg tror 13.30, også under 13, er under rekkevidde. Gi han 4-5 uker til nå, så har han... Ser han 12-tallet på 3000 meter? 12-tallet på 3000 meter, det er neste målet mitt, da. Sånn drar jeg med hevet hodet og vite at det blir ikke Denny som brett på 1000 meter. Nei, ei, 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 ei! Vi er på siste episode nå. Vi skal ta en liten test for å se hvordan det har gått i løpet av 16 ukene. Jeg skal gjøre en løpetest, og etter det så skal vi også sjekke hvor mye jeg har gått ned i vekt på 16 uker. Og det første hårete mål er det vi skal gjøre. Takk. Alle vekter av skuldrene nå. Ok. Den siste dagen. Det skal jeg gjøre. Dennis? Ja. Først i manesjen. Ja, jeg får lov til å varme opp, pappa. Du skal få hjelp til oppvarmingen nå, så alle kan komme seg inn på møllene. Det er viktig, jeg trengte å varme opp, ass. Dennis, og gi han noe litt kudos. Dennis har blitt veldig glad i å løpe. Han har tatt det på alle. Og jeg kom igjen med løpingen igjen nå. Jeg tok et par måneders pause og begynte å drittvære. Men jeg er faktisk grisestørl. Jeg har trent i vinter på Mølle da, men det er noe helt annet å løpe ute. Og der får vi se den sprekken vi så tidligere i den samme videoen her. Jeg orker ikke å se på det greiene her. Men jeg skulle si, jeg sleit ikke. Det var ganske formen akkurat dette i løpet av vinteren. Merker jeg at jeg har blitt sånn størl på sånne små rare muskler, fordi jeg har bare løpt på Mølle i vinter og ikke ute. Kroppen trenger en uke eller to for å komme seg tilbake. Her løper jeg inn i hallen der. Fy faen, jeg var fornøyd med den der, altså. Fæst. Peser så jævlig. I dag så skal han løpe 1000 meter på under 3.30. Det er ganske bra, altså. Husk at jeg er 34 år gammel da. Du sitter garantert en 14-åring nå. Jeg løper 1000 meter på 20 sekunder. Fett! Du er 14 år gammel. Dette er en gammel mann. Så skal det holdes i 3 minutter og 3 minutter. Det er lenger enn man tror når man løper sånn. Ja, akkurat det jeg hadde. Jeg merket det egentlig ganske lenge. Se hvor jeg smiler der, for jeg skjønner at det her går. Skjønner jeg ikke, det her er ikke noe problem. Begynner Dennis med det Dennis gjør mest når han blir sliten. Hodet begynner å vagge fra side til side. Kroppen blir i ubalanse. Men det er ikke gøy, men jeg klarer ikke å styre det. Løper med hele kroppen, og jeg ser ved et par anledninger at han nesten mister balansen. Det går nesten for fort for den. 50
Ah, så ille var det ikke. Jeg synes jeg surfa på den her. Så er det et eller annet som skjer oppe i huet på den. Begynner å skru farten opp. Kjør på! Han begynte å dytte opp farten opp, men altså, når jeg innså at det her går, så kunne jeg egentlig gjort det enda kjappere. Dennis er litt skuffet at han gikk enda høyere. Helt riktig. Han var litt skuffet. Jeg tenkte, herregud, jeg kunne gjort det enda kjappere. Du fikk det jo til å se helt flett ut, jo. Ja, det var det. Jeg hadde ingen... Oi, oi, oi. Nå blir det tynn i håret, gutta. Fy faen, vel. Kanskje jeg må komme til Tyrkia og ta en liten hårtransformasjon. Altså, gjør det i Norge, da. Jeg skal på ekte gjøre det. Oi, herregud. Der, ja. Neilig, hæ? Vi viste ikke at jeg svidda av skoene mine, da. Jeg fucka opp skoene mine på mølla der. Og så skal vi se på my vekt. Nå! Det er blodprøva mi. Jeg skal være helt ærlig når det kommer til blodprøve. Mens vi ser på den deilige kroppen her. Siste fire ukene så spiste jeg, ga faen. Altså jeg spiste, ikke overspiste ikke, men jeg spiste på Mac'eren to ganger, tror jeg. Men det var at jeg var så aktiv hele tiden at jeg tenkte at det, ja, whatever, det går fint. Og som dere ser her, her er før, 33, 84,3 kilo. Nå skal jeg vise dere noe gøy. Fordi da jeg ble spurt om 16 ukers helvete, da så jeg meg selv i speilet og innså at herregud, Dennis, du har blitt tjukk. Det står 84,3 der, og det er jo riktig det når jeg startet 16 ukers helvete. Men den vekta jeg faktisk var på er der, der kan du se. 89 kilo var det jeg var på, og nå får du se average min, spoilers, men greit. 89 kilo var jeg på, så hadde det gått ned et par kilo før jeg startet med 16 ukers, med å bare spise sunt og gå masse. Fy fader, se på det her da! Minus 11,4 kilo, bro! Ja, jeg er fornøyd, ass. Fjernet flesk. Jeg er litt, bitterlitt igjen, men det kan jeg leve med. Og den muskelen jeg prøver å bygge nå, det er derfor jeg har gått litt opp i vekt, så jeg kan vise dere her. Fordi nå, som dere ser her, her er jo da vekta jeg tror var cirka lavest på, men vekt, for å være helt ærlig, er ikke det viktigste for meg. Men jeg jobber jo nå med både å bygge muskler, og at jeg ikke liker gæren, men jeg har ligget på det jeg ønsker nå de siste to månedene, så er jeg 75. Jeg veide meg i dag også faktisk, så var jeg på 75,3. Jeg har lyst til å bli litt større, helt åpenbart. Fremdeles holde fettprosenten nede med få musklene, men da går man jo opp i vekt igjen. Og jeg har startet med blant annet kreatin, og kreatin, som de som gjør sånn trening vet jo at da får jeg mye mer vann i musklene, og da går jeg naturlig opp i vekt. Målet mitt var fullført. Nå driter jeg egentlig i vekt. Nå bare følger jeg med på det som at det ikke går over stokk og stein, og så skal jeg fokusere på å bli ripped. Og da, blant annet, med å trene masse, telle skritt på klokka, og spise sunt. Ish sunt. Hallo, jeg er en datagutta, gutta. La oss se ferdig her. Dagen er jo nesten borte, på en måte. Så for meg... Se hvor svett jeg har akkurat gjort det løpegreiene. Eller var det ikke? Jeg husker ikke. Yippie! Å se med Dennis er at han synes det er så gøy å se. Ja, det er riktig. Jeg synes det er kjempegøy. Jeg får med det her, for kanskje jeg skal ramme den inn. Ja, det var fantastisk. Og så helt på slutten her, så kom de. Det er ikke så lenge siden faktisk. Nå er vi nede i Tønsberg. Her er ikke Tønsberg, jeg vet ikke hva som skjer her. Nei, vet du, her er jeg på gymmen og trener, vet du. Fy faen. Med Inter Milan-skjorta mi og... Faen, jeg hater bulgarsk nedfall eller utfall, hva heter det for noe? Jeg blir så større ræva hver eneste gang. Men jeg har trent da, ganske mye. Når det er litt varmere ute og tørrere, håper jeg på å komme tilbake til full løpetrening igjen. Sant, sant. Nå har jeg bare vært og løpt på møllemasse. Men nå er jeg faktisk tilbake i gang med løpinga. Nå skal det bli løping. Nå er det dritfint vær ute også. Nice. Og så skal jeg slå den der 3 kilometeren min. I hvert fall i ett sekund. Et sekund, det er faktisk målet mitt. Jeg kan lage en YouTube-video på det faktisk, når jeg skal gjøre det. Det var min 16 ukers helvete reise. Jeg håper dere har koset dere hvis dere vil se meg på noe annet reality. Trykk liker, skriv gjerne ned i kommentarfeltet hvilken reality jeg burde mase meg inn på neste gang. Eller på 16 uker så måtte de faktisk mase meg inn. Vanligvis er det jeg som mase meg inn. Jeg ringer whatever TV-program og sier hallo, jeg har lyst til å være med. Håper dere koser dere. Ikke glem, selskapsneker for forferdelige mennesker kan forhåndsbestilles nå frem til 13. mars. Hvis ikke, så vil du finne den i butikken veldig snart. Og da vet jeg at du har lyst til å kjøpe den. Så sjekk ut denne lille, kule boka jeg har laget. Kommer i butikken veldig snart. Ha det bra!